At Torsvalli nekk lúv við í lötna til venjing sum gongur fyrir seg og til samband við barna og ungdomsráðstevna sum við fótballsamband nú skipa fyrir hetta vikskifti. Her undir kvar á barna og ungdomsvenjarn Saunaier og Gundadalle tvørstrum vikskifti. Her da mittan annað snur sig um barnavenjing, gentavenjing og malmansvenjing. Við då hitta ein av lúttakarna hann heitir Johan og Kroche. Ja, men til nekk inspiration til at det som Kristine fortalte om, det som Peter fortalte om, ber vi vårt en vendingen og hvordan man tenker måter og forelder og hvordan feleie skal være. Det er ikke tanker og rettere gongt. Og vi som sitter sammen oppe i sekshuset, vi på sekshuset, vi er som prater sin sammen hva vi kunne bruke her på. Så det er spennende. Så her er dere som tid til å kunne ta vitt til å komme hjem og gjøre gangene? Helt sikkert, helt sikkert. Det er du og øyelig vel å forklare og prate, og man ser at dette er prøver ofte før, så øyelig spennende. Men så kan du ha selv visst som badnavenner, venner, og nødt til aldersbølsen, sier du, hva gjør du til at her som venner, altså ikke bare være her, men til å være venner til en badnavenner på denne måten? Ja, nå har jeg noen døtter som spiller vi, så øyelig naturlig, men jeg har selv vært i sexet fra jeg var helst maddrenger og spiller fotball, og man tar med det øyelig vel. Jeg fikk at sudanlegg bort ut som dronker og vært på sexet, det gav meg en fantastisk badnavenner, og kom ut og suttet følger, og venner, og fysisk, og viner for løyve, og til håp vi lukkar som ikkje vart det bättre till dödsna och till tärgentna som spelar då är att i halter och tullar omrande allt. Was there I think to ordla för att ta vitt där härifrån som vi i skriften och ta stora guldkorten och vad vart det så? Ja, vad ska det vara alltså? Jag vet inte, det kanske det i skipa ja, alltså i blicke och samstarv i mittelvänjar upp 6000. Det hoppas jag blir bättre. Bästa att nu vet du. Tack för pratet. Tack, tjena.